Kom igjen nå, kom igjen nå. Push litt ned på, ikke push for mye, men push litt ned på. Push litt ned på. Kom igjen, kom igjen. Nå trenger hjelp. Nydelig. Så bra. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til kanalen. Mitt navn er Fredrik og Ellen Norvind, og i dag er tilbake med en splitter ny Overwatch-video. Dere tok den forrige Overwatch-videoen min så ekstremt godt imot at jeg må bare ta og kjøre på. Men enda i dag så skal jeg ta og vise dere min favorittkarakter, eller mine favorittkarakterer. Vi tar bare og kjører på, drikker opp play. Vi tar selvfølgelig en competitive, som var det dere ønsket mest. Og da tar vi bare å hoppe inn i gamet, og så ses vi snart. Alright, så da er vi inne i matchen på hvordan vi skal ta og velge vår karakter. Og jeg beklager, leveren min er veldig lav, den er på rundt 2000. Lillebroren min har spilt mest Overwatch, så han var på rundt 1700. Bortimot der, så jeg måtte jobbe meg fra der og opp til 2000 i løpet av 2-3 dager nå, så that's it. Men i alle fall, mine karakterer, det er da Genji, McCree, det er de to jeg da mener mest, som jeg da spiller mest. Og så er selvfølgelig Zenyatta, og så bruker jeg være Roadhog, eller Saria, og så Reaper, selvfølgelig. Det er de karakterene jeg spiller mest, men da tenker jeg skal ta og gå McCree, siden at vi er defend akkurat nå. Så lager vi oppsetten vår er her. Vi har, skal vi se, vi har to healers. Vi har en tank, vi mangler en tank til. Jeg håper Anikor kommer til å velge en tank. Det har vært veldig tøft for siden av Reinhardt, og det har han. Kjempebra. Et utrolig bra lag er ikke komplett uten en Reinhardt. Selvfølgelig ikke. Ok, så da er det cirka et halv minutter igjen til matchen starter. Jeg gleder meg kjempemasse. I dag skal vi wreck some asses. Vi skal ta og få noen fine skudd, og så skal vi ta og knuse det andre laget. Og jeg gleder meg så ekstremt masse, altså. Fy flotte, dere aner ikke. Så der starter matchen, og nå kommer fiendene mot oss. Skal vi se, skal ikke stå alt for mye her. Der så jeg en Pharah, og det kommer da til å bli min target, den jeg skal da ta ut. Hva som er Creo, han tok vi veldig, veldig enkelt ut. Har vi en til, den var også en Orisa. Skjer jeg en Pharah på lufta her nå, så tar jeg den ut med en gang. Den er der. Åh, herregud. Men en ting da, skje på gullvåpenet mitt da, det er jo sexy. Det må jeg virkelig si. Ta ut Saran. Åh, det er så nærme. Det er så nærme før vi får den ut. Vi må gå litt veien hit, og så må vi prøve å ta den ut. Ok, han kjente å skade meg ganske mye hvis jeg fortsetter det der, for han hadde en god del power på våpenet sitt. Og da tok han ut. Dobbelkill. Og aimen min er ekstremt dårlig. Dette er første matchen min i dag, så jeg har ikke fått, skal du si, fått varme opp skikkelig. Altså, vet jeg. Men, skal vi se her nå. Han ble tatt ut. Nydelig. Skal vi se om det er noen folk inni her da. Her har vi en McCree også. Hallo, McCree. Å, fy flate. Nå må jeg stikke opp. Jeg må stikke opp. Jeg blir ikke bra. Nei, da tok McCree'en min. Da tok McCree'en meg ut. Søren også, jeg skulle ha stukket ut en eller annen plass, altså. Fy flate. Men vi liker i alle fall veldig, veldig godt an. Fy flate, nå ble jeg nervig og sånn når jeg er på spillet her også. Akkurat nå så går det veldig, veldig bra. Skal vi se her nå. Det ser ut som vi liker veldig bra. Han har ikke kommet seg så veldig bra til midten enda, vet dem heller. Herregud, nå, vet du, nå er aimen min så jævlig dårlig at jeg tror jeg skal spille her. Skjer han rett inn i veggen, fy flate. Der er vi han ut, og så, please, ta noe der ut. Du må jo revive da. Herlig, fikk han ut også. Nå skal jeg ta ut han i reisøtningen her også. Nei, kom igjen nå. Du skal ut med en gang. Samme med deg og Lucio, du får ikke lov. Hva skjer med aimen min da? Altså, Moa varme opp eller før jeg begynner? Det er helt sykt, for å si det sånn. Det her da, kjempebra spilt av MD. Fy bra at jeg hater Orisa på det der, altså. Det der er så oppe. Og der, 3-4 stykker. Nå ser det ut som det går ganske dårlig. Skal vi se, tror du å komme inn? Det gjør du. Kjempebra, nydelig. Kom igjen. Det er så nærme. Jeg traff henne for hodet på den der da. Det gjorde jeg. Det var veldig bra, men nå må jeg bare ta stikk av. Dette går ikke, da. Fikk faktisk payloaden, ok, det gjorde de. Pharah har brukt en god ult, som han fikk utnyttet ekstremt bra. Så da skjedde det. Nå trenger jeg faktisk healing også. Så jeg har lyst til å bruke ulten, men jeg må bruke en bak dem, selvfølgelig. Men jeg er litt redd for Pharah også, egentlig, for at han skal ta meg ut. Hvis jeg tar og... Skal vi se, nå har jeg den skjolda der oppe. Det skjolda der må jeg bare ta ned. For jeg skal ta og bruke ulten min. Fordi at, ok, der så meg, vet du, der så meg. Ok, jeg trenger healing, kompis. Ok. Jeg har ulten min, den er klar. Jeg må finne en veldig, veldig bra spot på å få noe til her nå også. Og så må jeg også ta ut healen deres. Men nå ser det ut som det blir bra.
Det blir ikke så veldig bra dere ulten her altså. Ikke helt tatt. Ekstremt, ekstremt dårlig. Hvorfor skal jeg holde, kompis? Åh, hva er det med deg da? I alle dager, slutt å være så... Åh, kudde, jeg dør ikke på den der. Åh, jeg døva ikke på den der altså. Nå trenger healing, kompis. Jeg trenger healing. Herlig. Få den ut, få vekk. Thailand, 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 Thailand. Nydelig. Da er rusen ned og orisa ned, orisa ned. Du også ned, kompis. Du også ned, orisa også. Åh, hvorfor setter du opp? Åh, så selvfølgelig får han den der. Nå går det dårlig for meg. Nå går det veldig, veldig dårlig for meg. Åh, jeg overlever, det skal jeg overleve. Takket være healen deres. Takket være healen deres, så overlever jeg for å spørre her. Han er ut, nydelig. Orisa han. Ned, ned, ned. Kom igjen nå, kom igjen nå. Push litt ned på. Ikke push for mye, men push litt ned på. Push litt ned på. Kom igjen, kom igjen. Nå trenger heal. Nydelig. Så bra. Healerne ut. Kjempebra. Saren kommer etter hjørnet. Saren kommer etter. Jeg er langt unna akkurat nå. Nydelig. Få den ut. Få den ut. Få den ut. Få den ut. Kjempebra. Du kom etter. Nydelig. Da gjør det deg til et veldig lett target. Man kommer seg ut igjen. Å, der er han. Der er han. Fordi, hvordan kommer du deg dit? Hvordan kommer du deg dit allerede? Å, herregud. Han er... Å, fy flate sidene. Så utrolig irriterende at han kom ved der, altså. Å, styrflaks. Jeg var sikker på at han bare ga opp det der, altså, for han visste han kom til å dø, men han gjorde ikke det, sånn ingen annen vei, mens jeg måtte fighte Farah. Åh, jeg vet ikke om han kommuniserte egentlig på det der, men det var utrolig smart. Det var det de lurt i alle fall meg på den der. For nå begynner det å bli veldig lite tid her nå. Kom igjen nå, hear meg nå, hear meg nå, hear meg nå, hear meg nå. Ta ut Farah han. Farah nå må ut, Farah nå, Farah nå må ut. Farah må ut, hva får jeg her nå? Der ja. Ah, kødde du, alle sammen fokuserer på meg jo. Ok, kom igjen, og de kan ikke. Nydelig, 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 nydelig. Nå er de død, nå er de død. McQueen ut. Hvor er McQueen? Åh, han står skjold da. Kan ikke jeg ha litt til den fjellet, please? Litt prøv da, eller ellers jo. Der da, nydelig. Akke en sjans. Akke en sjans. Ikke en sjans i det hele tatt. Og de kom seg egentlig ganske, ganske langt på den der. Men jeg tror vi har sjansen på å komme oss enda lenger. Om jeg skal ta og bruke Genji eller McCree her nå, vet du det? Jeg spiller ekstremt dårlig nå for å være med. Det ser jeg sikkert, dere sammen sikkert sier at, ja, men det sier du sikkert bare for at du filmer mine videoer akkurat nå. Og du liksom har lyst til å prøve å show og sånn. Men det gjør ikke det, jeg spiller egentlig helt normalt. Men hvordan jeg spiller, hvordan strategien min, den er mye mer smartere. Når jeg spiller da, alene, for da fokuserer jeg mye mer enn det jeg gjør nå, og da gjør jeg mye mer smarte ting enn det jeg har gjort akkurat nå, for nå har jeg spilt ganske, ganske dårlig, synes jeg selv da. Jeg bruker som regel nesten aldri å snakke når jeg spiller alene, for da fokuserer jeg, tror jeg har det så ekstremt masse, og jeg blir ikke akkurat nervøs, men jeg føler som en sånn bittelite press på meg da, når jeg har et kamera som er på å filme meg. Ok, så den vil jo at jeg skal ta og bytte til tank, og det bør jeg jo egentlig ta og gjøre, men greia er at jeg skal ta og rushe over, sånn at mesteparten av dem bruker å komme ved, for jeg er en ganske luring, for å bare ta og følge med nå. Nå skal vi opp hit, vi skal opp her, der, 1, 2, og så skal vi over. Nydelig. Nå får de bare ta og rushe inn, og så får de bare se hva de gjør. For nå får de ikke lov til å heve til, sånn, nydelig. Allerede, kjempebra, vi ligger kjempebra an. Kjempebra, og få den der ut, få den der ut. Å, man har meg, de har meg, de har meg. Åh, jeg hater meg. Meg er så hæstelig. Vi må få ut meg inn. Vi må få ut meg. Men ikke minst må vi få ut healen her også. Ok, skal vi se. Hva skal vi ta og gjøre nå? Vi fikk i alle fall pushene opp veldig, veldig bra. Det er nydelig at du fikk det. Men den der meg igjen, altså, det må vi også få ut samtidig som vi får ut den der jævla healeren deres. For den er altså hæstelig. Ah, glem det da, kompis. Glem det. Du får ikke lov til det der. Ikke helt tatt. Pushet var jo veldig, veldig bra. Det fungerte ganske bra. Vi kom oss til midten, og det ser som vi begynner å ta over alt sammen nå. Kjempebra, altså, se her. Det der gikk jo nydelig. Det der fungerte ekstremt bra. Ah, der kom den der, ja. Nå kom det en Reinhardt bak oss. Skal vi se hvor er han da? Han der får ikke lov til. Han der får ikke lov i hele tatt. Oi, hvem var det? Hvem var det der?
Vi har også ris her også. Tar vi ut. Samtidig som vi også har med igjen. Nei. Jeg får ikke lov til den, Ikke lov, Hvorfor ikke du healeren? Healeren får ikke lov til å heale. Fy flate glåle, Dette er ikke artig gang, eller? Jeg har aldri gjort det så dårlig. Det er stridende. At jeg skal ta filmen inn og gjøre det så dårlig. Det er stridende. Nå dør du. Og meg, ha deg vekk. Ha deg vekk, meg. Vi skal ha de pillene her nå, og vi skal søle meg vinn. Nå er skikkelig konkurransestilt. Vi skal ikke ta det her, altså. Vi skal ikke det. Helt tatt. Nydelig. Nå kjører vi på. Chop. Å, fy flate. Vi skal ikke ta opp det her, altså. Det skjer ikke. Jeg nekter å ta opp det her. Vi skal vinne. Vi skal knuse dem. Så det er synd, altså. Fy flate. Jeg blir ikke irritert. Jeg blir ikke sur. Jeg blir bare så gira. Jeg hater å ta opp ting. Jeg liker ikke å ta opp i det hele tatt. Ja, sleep selvfølgelig. Fikk det der, da. Kom igjen da, nydelig. Jeg er så glad for at jeg har den reflekten her, altså. Uten den så trodde jeg klart det hele tatt. Ok, du ville komme selvfølgelig. Ok. Vi gjør det ganske bra. Vi gjør det veldig, veldig bra. Vi gjør det kjempebra, faktisk. Og det er nydelig. Vi skal ikke så fryktelig langt med payloaden i det hele tatt, egentlig. Vi skal bare... litt langt. Heal meg ut. Heal meg ut. Der er Ana ut. Ana ut. Det sitter ikke den der i dag, altså. Jeg spiller hans alle mappene heller. Kan noen prøve å få ut den, eller? Ana, heale dem. Fy flate, Fredrik. Der, ja. Endelig. Gikk den ut. Endelig fikk jeg ta den ut. Jeg tok lang tid. Og der, nå tok jeg den. Kjempebra. Farah ut og... Dette er så bra. Dette er så nydelig. Nå, vet du. Kom igjen nå. Kjør på med payloaden. Vet du, det er ikke noe skjer med moren også. Nå skal vi battle meg vinner det der. Der kom Winston nå. Han gjorde det. Ok, nå ble det mer utfordrende, for nå har den Winston. Ok, og den kan ikke jeg gjøre så veldig mye. Det kan ikke jeg defekte på helt tatt. Men jeg kan ta og bruke ulten min på det her, som er en ekstremt bra ult. Vi skal ikke så langt. Vi har nesten 3 hele minutter igjen. Ja, cirka 2,5. Men det er i alle fall nok. Her kan vi ikke dra for å komme dit vi skal. Vi må dra hit. Og det er rett for noe sånt. 3, 2. Det er snarme. 1, 0. Og ja da! Yes! Vi vant det der! Så nydelig. Vi vant det der. Så herlig. Jeg elsker å vinne. Seriøst. Jeg elsker å vinne. Det er så herlig. Og det føles så ekstremt godt. Spesielt når du blir litt stresset. Og du får skikkelig konkurransestilte. Og da vil du bare kjøre på. Du bare klikker. Og du bare fokuserer som bare det. Try hard det. Ekstremt også. Og så selvfølgelig vinner vi. Det er så herlig. Det er så herlig. Hvem som fikk play on the game? Det var selvfølgelig Diva. Sikkert en ulti eller sånn også. Jævlig fred play of the game på oss egentlig. Men der, det var rett før det var. Ok, nå er jeg veldig spent på å se her. Han fikk sikkert en god del kills på det her også. De fokuserer ikke på divene heller, de fokuserer bare på payloaden. Noe som er skikkelig greit for han, så å si. Begynnelsen sin, det gjør han ikke. Han fikk en ekstremt bra playoff igjen her også. Og jeg kom selvfølgelig som 31 nomination og fikk 51% kill participation. Nydelig, vi tar bare og live det gamet her også. Så har vi kommet oss opp til 2128. Så det er tommel opp for det. I alle fall, hvis du likte videoen her, så ta gjerne og legge en tommel opp til gjerne. Og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Så får du ta og legge meg til på Snapchat. Ta gjerne og følg meg på Instagram og like Facebook-siden min. Du finner linka i beskrivelsen, så gjør det litt lettere for deg å komme deg til enkelte sosiale medier. Så får du ha en fantastisk fin dag videre noen gang. Jeg håper virkelig at du likte videoen. Så ses vi i morgen med en ny video, ok? Ha en fantastisk fin dag, ha det bra!